nam, jeg føler meg ikke særlig klok. Si meg, hva du har på kok? Hva det du har under grytelokket? Kvinner og barn av mjøl. Skipet skal stande stødig og støtt. Hva venter vi på? Seile både kvitt og rødt. Hva venter vi på? Det skal fylles med vind. Fikk kjøpt korn hos en rik bonde sørpå. Vi reiste hjem glad og fornøyd. Men med Karmøy så lå kongens menn og ventet på oss. Med sverd og pil og bue. Og lederen deres, Tore Sel het han. Han visste det at kongen hadde nedlagt forbud mot å selge korn til folk nordpå. Tok han kornet fra dere? Tok det fra oss? Han kom ombord på Trondenes. Tore Sel, forbannet i sjel, måtte fremtida di bli urolig og fæl. Du tok fra oss kornet som skulle gi oss liv. Ja, men vi fikk jo en gave hos han Tore Sel. En gave? Vi fikk et seil som plaster på såret. Din idiot! Vi fikk en grå lørva som